Her har vi altså fått ei lita alpakkaprinsesse i kveld. Å, så fine du er altså. Ja, så fine. Det var kaldt i dag. Fød om kvelden og greier. Det bruker ikke være helt vanlig. Johanne er stolt av mamma. Hun skal passe veldig på. Ja. Han lille David, han får ikke komme bort og helse på. Ja. Helse på søskenbarnet sitt. Disse her to var parret på markedsdagen i fjor. Og nå kom de. Ja. David, det kom nå for noen veker siden da. Ja, så fine, ja, så fine baby du har fått i. Ja, der er jo. Der er lille prinsessa det. Ja. Nydelig. Jeg er ikke helt fornøyd av Johanne da. Hun er liksom passe på. Og Connie, hun har noe veldig lyst til at vi skal se på henne da. Sant vel? Ja, du er så fine, vet du. Så fine, Connie. Litt kveldsmat inn her. Og her er hun. Kavaleren her som er så bruker å komme og bringe hennes når han ser oss. Lyst på noe godt? Ja. Og der var du, ja. Dere skal få nye sko i morgen, sant? Ask. Og så er det noen andre flere som er soltene borti her. Ja, er dere det, ja? Ja, kveldsmat. Ja, var veldig fine baby. Nå skal vi si godnatt. Ja, kan se på det i morgen. Fine farger du har fått.